Så på toppen nå har vi Truls Torp. Han er en av de yngste gutta her i dag. Han har vært mye i Frognerbadet i sommer og trent for å klare kvalifiseringen går, og det klarte han. Får vi se hva Truls klarer i hoppet her. Han gjør en nydelig døds. Holder ankelgrabben der lenge. Han holder han helt ned til han går inn i kula. En av de tre yngste her. Han får en fin sidelengs rotasjon der i planka. Godt fornøyd selv, ser vi. Hva synes du om den, Knut? Iskald dødst. Den er knallbra. Så han skåger 9, 8,5 og 9, og det er helt velfortjent, altså. For det der er en brutalt bra dødst. Holder han akkurat så lenge som han skal. Får det smellet han er ute etter. Og da er det klart for Truls Torp, unggutten. Har vært og dødset her mye i Frognerbadet tidlig i sommer. Kjører en liten Gangnam-style på toppen. Få med seg publikum. Truls har mange tekniske triks å komme med. Oi. Det er god sprøyt på Truls der. Han prøver å perfeksjonere trikset fra semien, rett og slett. Han kjører samme som han kjørte i semien, men han gjør den helt strøken. Han ligger på 9,5. Ja, da Truls leverer godt der nå. Årets vokste stridest i 2016, han heter Truls Oi. Det er god sprøyt på Truls der.